Takk, gode president. Den årlige meldingen om samisk språk, kultur og samfunnsliv har i år særlig oppmerksomhet om digitalisering. Gode digitale løsninger det gjør nettverksbygging enklere, og det åpner for aktivitet som vil styrke samisk språk, kultur og også legge grunnlag for styrket samhørighetsfølelse. Ikke minst så tenker jeg i denne sammenheng på de i den samiske befolkningen som bor utenfor de samiske kjerneområdene. Utviklingen av digitale tjenester er selvsagt avhengig av et godt utbygd nett. Og det skjer nå over hele landet. Og innføringen av 5G vil styrke mulighetene også i de områdene der infrastrukturbyggingen tidligere har vist seg krevende. Det viktigste er allikevel at vi makter å utvikle tilfredsstillende språkteknologiske løsninger, og at disse faktisk kommer i bruk. Av verdens ca. 6000 språk, så anslås det at vel en tredjedel av disse ikke kommer til å overleve overgangen til det digitale informasjonssamfunnet. Samisk språkteknologi er en viktig faktor i arbeidet med at samisk skal overleve som språk, og i fremtiden. Vi snakker da om om løsninger for stavekontroll, korrekturprogram, tastaturer og taleteknologi, eller også pedagogisk programvare på ulike samiske språk. Her er det allerede et godt arbeid i gang. Men dette feltet det er ressurskrevende og i sterk utvikling, og det vil i årene som kommer antagelig være nødvendig med en betydelig innsats for at de samiske programmene skal henge med i stadig ny program og teknologisk utvikling. Språkteknologi skal ikke bare utvikles, men den skal også brukes. Det offentlige må selvsagt her gå foran, og digital tilgang til offentlige tjenester på samisk vil antagelig alltid være bunnplanken for det som en ellers også klarer å få til. Ikke minst så gjelder det her innenfor opplæring. Digitale løsninger vil bedre tilgjengeligheten og styrke kvaliteten i opplæringen, og her ligger mange samiske utdanningsmiljø heldigvis allerede langt fremme. President, denne meldingen som vi i dag behandler, den viser hvilke muligheter digitalisering gir ganske særlig for den samiske befolkningen. Det er løfterikt, det er interessant, og det er spennende. Mange muligheter. Takk.